Takk alle sammen, og god morgen til dere nær og fjernt. Så egentlig skulle det være en gåte hva som er nå med Esi, men nå har jo Per Ivar liksom allerede sluppet ut den største hemmeligheten, men vi får ta det derfra. Så hva er Esi, eller hvorfor har UNN et Esi-senter? Og det som har skjedd for 2 år siden er at Kvalut-senteret blir delt i 3 sentrene. Og oppgaven til oss for ESI var å fokusere på hvordan kommer vi på UNN få til at vi får en aktiv pasient som deltar i beslutningsprosesser og behandlingen. Hvordan får vi til et mer utadvendt sykehus hvor vi bruker teknologi og flytter våre tjenester hjem til pasienten, og hvor vi møter sårbare pasienter med team? Og i det er også inkludert akuttmedisinske kjeder. Hvordan videreutvikler vi dem og gjør dem tilgjengelige både til de ambulansearbeidene som er der ute, men også til hvordan får vi teknologi inn i disse forløp. Og ikke minst, hvordan får vi til den stormottakersatsningen som vi har forpliktet oss til, som er en del av en stor utviklingssak som er koblet opp mot nye Narvik, men som skal også transformere våre tjenester til den sårbare pasientgruppen. I tillegg har vi i oppdrag til å skape en sammenhengende, samhandle, personsentrert og proaktivt helsetjeneste, hvor vi tar i bruk digital teknologi. Utover det, veldig viktig, utvikling og forvaltning og implementering av de store IKT- og EPJ-systemene. Vi har lykkes bra med MetaVision. Neste steg vi har lyktes bra med Dips Arena, og vi skal også lykkes med MetaVision og skal videreutvikle disse systemene når vi tar dem i bruk. Og last but not least er det å ha vært med i å starte opp helsefellesskapene, Troms og Ofoten, og videreutvikle det, sånn at vi går som partnere med primærhelsetjenesten videre i å samle oss rundt pasienten. Hvordan får vi det til på en best mulig måte? Så konkret, hva gjør vi? Vi er pådriver for å videreutvikle informasjonssikkerhetsperspektivet i UNN. Vi skal vurdere hvordan vi tar i bruk talegjenkjenning. Vi holder på å implementere Teams, Microsoft Teams, som skal erstatte Skype for Business. Som jeg sa, vi har innført Dips Arena, MetaVision er på trappene, og andre store kliniske systemer som digital mediearkiv. Det som vi skal høre litt mer om i dag er innføring av brukerstyrte poliklinikk, en veldig viktig element for å sette brukeren mye mer sentralt, at han kan bestemme hvordan han vil være med og få kontroll på sitt eget forløp. Check-ved er et vesentlig element der. Og ikke minst også andre former for digitale konsultasjoner. Utover det, og det skal vi også høre mer om, samvalg, innføring av samvalg i UNN og i regionen. Et stor regional satsning på digital læring, hvor vi skal utvikle digitale læringsressurser for pasienter, pårørende, klinikere og studenter. Helsefellesskap har jeg nevnt, være en aktivt part der. Og her har vi som viktig, den faglige bjærebelken, har vi sammen med kommunene forpliktet oss til en ishavserklæring som gir oss en faglig ramme til å videreutvikle de tjenestene som vi skal ha i lag. Og en av de store tjenestene er satsning på stormottakersatsning, både her hos oss på UNN, men også ute i kommunene. Og ikke minst, og det hører vi også litt mer om i dag, det er å videreutvikle de akuttmedisinske tjenestene. Og her skal vi senere høre Mats og Stein om trygg akuttmedisin og det regionale oppdraget som kommer nå. Og ikke minst skal vi bidra til at det blir en digital satsning også når vi nå utvikler nye UNN Narvik.
Så hvordan gjør vi det? Og det som jo nøkkelen her, at vi har en god samarbeid med klinikkene, at det samarbeid baserer seg, at vi kan stille disse spørsmålene til hverandre. Hvordan tenker du din klinikk og ESI-senter skal samarbeide med oss? Hvordan kan vi i ESI best understøtte ditt arbeid, dine satsninger i din klinikk? Og hvordan kan vi best kommunisere og sikre framdrift i de store satsningene? Og her er vårt lille organisasjonskort. Det er 5 avdelinger som bor i ESI. Det er samverkssenteret og helsekompetanse. Det er pasientorientert helsetjenesteutvikling, digitale tjenester og teknologi, klinisk journalservice, tidligere FKU, og funksjonell forvaltning av de kliniske systemer, som er en regional funksjon. Vi har over 200 ansatte på mange lokalisasjoner. Vi har mange regionale funksjoner. Dokumentasjonsforvaltning og arkivtjenesten kommer nå inn i ESI, og det samme gjør robotisert automatisering, som flyttes over fra UHS til ESI, så det kommer i tillegg. Og hvordan gjør vi ting? Vi skal ha én dør inn. Vi jobber i team. Vi skal gjøre de tingene som vi får i oppdrag, ferdig. Vi holder dem så lenge til de er ferdige, og vi er forpliktet til å komme i en just do it-modus for å adressere de store utfordringene, tilgjengelighet og økonomi, som er et stort tema i UNN nå. Og da er oppløsning på den gåten som er det, hva er ESI? Står for e-helse, samhandling og innovasjon. Takk for meg. Og da gir jeg ordet videre til Lars. Mitt navn er Lars-Erik Thunby, og er da prosjektleder ved e-helse, samhandling og innovasjonssenteret. Og er her og snakker om prosjektet brukerstyrt poliklinisk oppfølging. Og det er sånn at oppfølging av pasienter med kroniske sykdommer har som regel vært sykehusstyrt med faste fysiske møtepunkter på sykehuset. Og det kan være tidkrevende for pasienter som må bruke kanskje sin arbeidstid, fritid eller familietid til å reise og vente og møte opp på sykehuset. Og under pandemien så ble det brukt mange fleksible digitale løsninger som skulle spare både venting og reisevei, som var lettere forenlig med pasienten enn hektisk hverdag for pasienten. I UNN ønsker vi å gi pasienten styring til egen sykdom gjennom det vi kaller brukerstyrt poliklinisk oppfølging. Og med brukerstyrt poliklinisk oppfølging kan pasientene selv rapportere sine symptomer eller opplevelser av egen helse eller sykdom, og det kan gi store gevinster for pasienten og helsepersonellet som følger opp pasienten, og dermed sørge for at pasienten får konsultasjoner etter behov. Vestre Viken startet med dette i 2019, og har laget en film som viser litt om det. Nå er det jo alltid spennende om den filmen fungerer på det her. Men det som er at Vestre Viken, de startet med da et innovasjonsprosjekt i 2019 om det her med brukerstyrt poliklinisk oppfølging, og har jobbet med det siden, og har da adoptert det. Vi ved UNN har jo adoptert dette fra Vestre Viken, og de har breddet dette ut i mange andre helseforetak. Ok, det er i hvert fall en video som forteller veldig om hva som skjer gjennom et brukerstyrt oppfølgingsforløp, som det kan jeg forklare litt mer senere. Men Vestre Viken har også delt et flytskjema som forteller enkelt hvordan brukerstyrt poliklinisk oppfølging ses ut i et helt behandlingsforløp. Og her ser man fra start til symptomen oppstår, til henvisningen kommer, og da en siste bolk der man bruker en ekstern løsning for beslutningsstøtte. Og i UNN så har vi bestemt å bruke Checkware som den eksterne løsningen for beslutningsstøtte. Checkware ble allerede pilotert ved psykisk helse- og rusklinikken i 2014-2015. Og har da blitt brukt siden. Og det finnes allerede over 1000 kartleggingsinstrumenter og spørreskjema tilgjengelig i Checkware, men det er også mulig å lage egne spørreskjema.
trafikklysmetoden som man ser på, skal vi se. Dette her, det er da et trafikklys da, der pasienten, man bruker den til å vurdere pasienten sine besvarelser da. Den trafikklysmetoden brukes allerede ved psykisk helse- og rusklinikken under kontroller for pasienter med ADHD på UNN. Og her er også et flytskjema fra Checkware da, som viser hvor en enkel framvisning av da, hvordan flyten går for pasienten, der man inkluderer pasienten, det var her da, inkluderer pasienten i brukerstyrt poliklinisk oppfølging, og har da opplæring og klargjøring, og da kan pasienten selv begynne å registrere disse spørreskjemaene hjemmefra da. Og helsepersonell kan monitorere utviklingen til pasienten og vurdere da pasientens behov for konsultasjoner. Det er et responsivt layout for pasientene. De kan bruke både mobiltelefon, nettbrett eller datamaskiner til å besvare skjemaene hjemmefra. Og her ser dere hvordan besvarelsene dukker opp hos behandlerne. Og da dukker de opp med kanskje fargekodene grønn, gul eller røde. Og hvis de da flagges i det her systemet, så er det avhengig av pasienten sin besvarelse om den avviker fra de kriteriene som er satt i klinikken. Og det kan føre til at helsepersonellet må da ta direkte kontakt med pasienten for å innhente mer opplysninger, eller om det er behov for en konsultasjon med lege. Da. De besvarelsene som kommer fra pasienten kan også settes opp i en grafisk fremstilling, som kan benyttes i konsultasjon med pasienten. Da. Besvarelsene vil også overføres direkte til pasientens journal i DIPS, og de dukker opp da, som en PDF-fil her. Da. Og det å få behandlingsforløp over til brukerstyrt poliklinisk oppfølging, men vi vil gi en bedre struktur og kunne frigi ressurser til pasientene som har størst behov. Og de historiske dataene vil kunne gi behandlerne bedre beslutningsstøtte i de konsultasjonene de har med pasienten. Og det finnes en egen DRG-kode for digital skjemabasert pasientoppfølging. Og hvordan starter vi med det her? Jo, det viktige er å kartlegge de behandlingsforløpene som er egnet for det, involvere brukerrepresentanter fra pasientgrupper og gjøre en risikovurdering med det å flytte behandlingsforløpet over til et digitalt skjemabasert forløp. Og her er noen tips til å komme i gang med det. For oss er det enklere å visualisere behandlingsforløpene gjennom et flytskjema, og kontinuerlig forbedring har mange gode eksempler og metoder for å gjennomføre dette. Involver brukere. Prosjektgruppen har tatt kontakt med brukerutvalget for å informere om prosjektet og for å få hjelp til hvordan informasjon og opplæringen til pasientene bør være. Og det ble også tipset om en enkel måte å få tak i brukere til prosjekter gjennom et bestillingsskjema som heter Bestill en bruker, som er tilgjengelig på nett. Risikovurder sammen med fagmiljøet og de ansatte og brukere for å unngå eventuelle fallgruver som kan komme underveis. Og er du usikker på hvordan du gjennomfører en risikovurdering, så ta kontakt med kvalitetsavdelingen. De har startet opp digitale kurs for å gjennomføre risikovurdering. Det anbefales. Og igjen da, kan vi bare begynne nå? Prosjektgruppen jobber frem med å etablere en god forvaltning av datasystemet, og skal sørge for en stegvis innføring av nye enheter fremover. Og her ser dere det vi ønsker å få på plass i løpet av 2022 da. Vi har laget en tentativ plan for innføring av dette i somatikken, og det er å begynne med Nordklinikken. Men samtidig skal vi sikre forvaltningen og utviklingen for psykisk helse- og rusklinikken, som allerede bruker dette systemet.
Men videre innføring av nye enheter I de andre klinikkene vil vi fortsette med etter sommerferien. Men vi planlegger også for infomøter med de klinikkene før sommerferien starter. Og så har vi etablert en e-postadresse som heter checkware@unn.no, som kan da benyttes for spørsmål eller henvendelser. Og nå skal Susanne få snakke om sin pasientgruppe, som veldig egnet for brukerstyrt poliklinisk oppfølging, og som har et prosjekt I UNN, som adoptert fra Vestre Viken. Takk for meg. Takk for det, og takk for at jeg får lov å komme og prate. Vi jo veldig glad for at vi har klart å mase oss til å være det første prosjektet på det her, og jeg mener mase, fordi at keep calm and relax, det gjorde ikke vi I det hele tatt. Vi maset til vi fikk det vi, som vi ville. Vi starter nå fra mai med å tilby pasienter som vi følger ved nevrologisk poliklinikk, digital oppfølging, altså pasient- og brukerstyrt oppfølging når det passer pasienten. Det gjør vi for pasientene med epilepsi, og det basert på det prosjektet som ble gjort I Vestre Viken I 2019, med en virkelig ildsjel innenfor epilepsi, Marte Roa Syvertsen, som startet det. Hun også initiativtaker til det nasjonale epilepsinettverket, som et sånt evidensbasert epilepsioppfølgings- og forskningsnettverk, hvor alle helseregionene representert, og hvor vi også med, da, som har utviklet og tilrettelagt skjemaene som brukes I denne oppfølgingen. Da. Hvorfor har vi valgt epilepsi? Det jo pasienter som godt egnet. Pasienter som har aktiv epilepsi de som definert som har pågående behandling og eller anfall innenfor siste 5 år. Det vil si at det pasienter som vi følger vanligvis ganske lenge. Noen pasienter blir friske av sin epilepsi eller går inn I en ikke-kronisk, ikke-aktiv fase. Men de aller, aller fleste følger vi I hvert fall I mange år. Vi har lite behov for klinisk undersøkelse. Dette går gjerne på anamnese, hvor mye anfall har de bivirkninger, det endringer, det behov for oppfølging. Vi trenger ikke alltid å ta I dem når de kommer på kontroll. Pasientene spredt ut over hele Nord-Norge og reiser gjerne langt. De tar seg fri fra jobb, skole, utdanning. En del har behov for ledsagere for å komme til oss, og inne kanskje et sted mellom 20 og 40 minutter når de kommer. Det koster mye I reisepenger, reisetid, tapt arbeidsinntekt for de pasientene, eller at de må ta fri fra jobb. Systemet sånn som det nå, det lite persontilpasset. Det passer oss. Vi planlegger pasientene inn når vi har bemanning, kapasitet på poliklinikken, og I perioder med lavdrift, sommer, påske, jul, så videre, så det lite tilbud. Så det når det passer oss, og ikke når pasientene nødvendigvis har behov. Det også satt opp sånn at pasientene får tilbud om kontroller I henhold til oppsatte anbefalinger. For epilepsipasientene, som mange andre kronikere, så holder vi oss på en sånn halvårlig intervall, eller årlig, dersom det stabile, fredelige forløp, kan man si. Det finnes ikke gode retningslinjer for hvor ofte skal man se en epilepsipasient, men for å få de her DRG-uttellingen, for det er nesten litt synd at systemet legger opp til at vi skal kontrollere dem hyppigere enn det nødvendigvis behov for. For å få uttelling I DRG gjennom bruk av PROM, eller Patient Reported Outcome Measures, så må man kontrollere dem 4 ganger I året, altså kvartalsmessig. Så det jo også noe som man må se på, hva hensiktsmessig. Dette viser han Lars dere, altså det jo dagens situasjon. Det sykehusstyrt, det vi som bestemmer. Vi sitter på makten, patriarkalsk, vi bestemmer når det passer at pasienten kommer til oss. Det ikke pasienten som styrer det her. Det som målet, jo å gå over til en brukerstyrt løsning. Den digitale løsningen som Checkware tilbyr, gjør jo sånn at den faktisk avlaster oss. Altså den tar bort det som oppfattes og oppleves som unødvendige kontroller, både for pasienten, men også for oss. Pasienter som stabile, de har ikke behov for å komme, og sitter der og forteller litt sånn, jeg vet jo ikke helt hvorfor jeg her, alt greit, jeg trenger kanskje en ny resept, og vi sitter litt sånn, åh, hvor deilig med en pasient som var litt enkel og grei innimellom, alt ganske krevende. Men det litt feilaktig ressursbruk, for de pasientene som faktisk har behov for oss, de som trenger det, de som ustabile, vi har jo ikke ledige timer til dem, for vi fyller det opp med timer som ikke like nødvendige. Dette tar også hensyn da, til pasientens behov. De kan svare når de vil, de kan svare om seg på natta, gjennom alle ulike tekniske løsninger. Og det som vi har lagt oss på jo en løsning hvor vi også har sykepleier på
på neurologisk dagenhet med en central rolle i å følge opp de her pasientene. Hvordan fungerer det her i praksis? Altså, hva gjør vi egentlig når vi gjør det her? Checkware er jo liksom som Lars forteller at det er jo en teknisk løsning som gir oss muligheten til å sende ut skjema til pasienten. De henter inn svarene, og etter en algoritme som da er utviklet i samarbeid med Epilepsinet, så gir den en sånn der, er pasientens besvarelse grønn, gul eller rød? Og der har vi lagt inn og vært med på å utarbeide, hva er det som gjør at det her blir grønt, hva gjør at det blir gult, hva gjør at det blir rødt? De grønne trenger jo ingen å se. Alt er greit. Altså, det er jo i trafikklysgrønt. Kjør på. La det gå videre automatisk til neste kontroll. Gult. Her er det et eller annet som lugger. Kanskje epilepsisykepleier eller lege må ringe, ta kontakt, høre eller se i journal. De røde, her er det åpenbart noe galt. Ustabil anfallssituasjon, det er bivirkninger. Altså, pasienten er dårlig. De skal inn. De skal vi ha tid til fordi at vi har overført såpass stor andel av våre polikliniske pasienter til et annet tilbud. Vi har lagt opp sånn at vi har automatisert datafangst, altså at vi kjører skjemaene over i DIPS. De kommer inn i en arbeidsgruppe som sjekkes på hverdager når det er vanlig drift. Det er ikke en øyehjelpsfunksjon. Løsningen har mulighet for at pasienten selv går inn og tar initiativ utenom de her utsendte standardintervallene. Men det her er ikke en sånn her, jeg har hatt et stort krampeanfall 113. Det er det ikke. Og det er vi veldig tydelige på i kommunikasjon opp mot pasientene. Men det er mulighet for at pasienten selv kan si, for eksempel ung kvinne på antiepileptika, ikke hatt noen barneplaner, som plutselig funnet rett i sitt liv, og eggstokken bare rasler. Da kan det være behov for en kontroll utenom det halve året som da var planlagt til neste gang. Så sånne ting kan gjøre at pasientene selv tar initiativ til kontakt. Sånn her ser UNN sin, i bakkant her så er det hvordan UNN sin side for psykisk helse- og rusklinikken ser ut i dag. Og der håper vi at det blir mer sånn, holdt på å si, global for UNN. Og når man kommer inn så kan man logge inn enten ved hjelp av BankID, men den har også mulighet for at man kan ha sånn tofaktors autentisering. Det er blant annet pårørende til de som ikke har BankID. Vi har mange pasienter med epilepsi som av ulike grunner aldri kommer til å få BankID. Sånn at den løsningen også er tilgjengelig for dem. Sånn her viste vi det spørreskjemaet, og det er bare hvordan det ser ut visuelt. Algoritmen, eller hvordan skjema man bruker og velger, og intervaller for når skjemaene sendes ut, det er jo litt det man må planlegge før man kommer springende til Stian Lars og dem og sier «Vi er klar, vi vil ha det her opp og gå». Så man må ha en peiling om hva er det vi skal følge opp hos disse pasientene, hvor ofte skal vi gjøre det, hva skal utløse hvilken respons. Gjøre den risiko- og sårbarhetsanalysen som må til. Vi er litt heldige fordi at Marte i Vesterviken har gjort veldig mye for oss, så vi har fått, fått mye gratis. Det setter vi veldig pris på. Vi har nasjonal forankring. Dette deles fritt gjennom alle helseforetakene, den løsningen som er for epilepsi. Dette er et eksisterende tilbud i Vesterviken siden 2019, Det fungerer godt, pasientene er fornøyde, de føler de har ansvar, kontroll over egen sykdom. Sykepleierne og legene som jobber med dette opplever at det er helt fantastisk. De har økt andelen pasienter de føler de følger forsvarlig opp, uten at arbeidsmengden har økt. Hun er neurologen som har pasienter i dette, hun følger opp nå 350 epilepsipasienter mot 80 i gamle dager, og hun merker ikke det som en økt arbeidsbelastning. St. Olavs har innført det, Molde, Vesterviken har, og Rikshospitalet innfører tilsvarende, men de har valgt å bruke en annen plattform enn Checkware. De bruker Dignio, som blant annet kreftavdelingen her skal bruke i et lignende prosjekt, da. Litt mer avansert enn våres. Men det er bare å, sette seg ned, tenke over hva slags prosjekt eller hva slags pasientgruppe har dere på poliklinikken som kunne egne seg til det her, og, sende en e-post og ta kontakt. Tror jeg til og med holdt tida. Takk for meg. Det er jo litt morsomt det her, for nå er det pasientstyrt, brukerstyrt, og så kommer jeg inn da med samvalg, og hvordan, fortell litt om hvordan vi deler på kunnskapen vår. Og vi ønsker å dele på alt med alle. I forberedelsen til det her, så kom jeg på en tanke jeg så på onsdagsmøtene. Begynte plutselig å lure på hvorfor de onsdagsmøtene på intranett, hvor blir de ikke på ekstranett, så alle kan få ta del i den kunnskapen, sånn Spotify fra UNN på kunnskap, det burde vi få ut dit. Samvalg, det handler om at pasientene skal bli spurt mer hva som er viktig for dem. Og så skal de sammen med helsepersonell
kommer fram til undersøkelse og behandling. Jeg tenkte jeg skulle starte med å fortelle at det vi lager, det verktøy, og så har vi masse implementering rundt omkring. De som vi har vært hos nå, det K3K-klinikken, ortopedisk avdeling, og vi har begynt på medisinsk avdeling inne på UNN. Jeg tenkte jeg skulle begynne med en liten quiz på morgenen. Det er om noen rettigheter som ble innført i Schweiz i 1971 og 1990. Er det noen som vet hva det var for noe? Ja, her får jeg det riktige svaret. I 71 så fikk de damen lov å stemme ved valg. Og i 1990 så fikk de lov å stille til valg i kommunene. Er det noen i salen som er mot denne type rettigheter? Nei, ingen rekker på henne. Så går vi til Norge. Hva som skjedde i Norge i 1910 til 1913? Er det noen som vet det? Tipser dere litt. I 1903 så fikk de damene som hadde inntekt lov å stemme med valget. Det var sikkert 4-5 stykker. I 2010 så fikk de lov å stemme ved kommunevalget, og i 1913 ble det innført rettigheten at de fikk lov å stemme med stortingsvalget. Er det noen i salen som er mot denne type rettigheter? Nei, selvfølgelig ikke. Og da er neste spørsmål. Hva slags rettighet ble innført i 1991? Er det noen som vet det? Ja, her har vi matskallet. Pasientrettighetene. Og de sier at pasienten har rett til medvirkning. Og pasienten har rett til informasjon som gjør dem i stand til å delta i sin egen diagnostikk og behandling. Og da blir jo spørsmålet selvfølgelig, er det noen som er imot denne type rettigheter her i salen? Ingen tør å rekke på den. Ok, da er vi med på at rettighetene er innført, og dem skal pasienter få nyte godt av. Det vi ofte hører, det er at helsepersonell sier at de har ikke tid til det her. Og da tenker jeg, har vi lov til å ha det så travelt at vi ikke informerer pasientene om hva som kan skje, hva som er den gode behandlingen, hva som er den dårlige behandlingen, og så hopper man for fort på at jeg anbefaler det at. Altså man må huske på å spørre pasienten hva er viktigst for deg. Det, vi har sjekket litt på UNN hvordan det står, og det her er fra K3K-klinikken. 86% av pasientene sier at de vil delta. De vil vite alternativene. Og K3K-klinikken er kjempegod. Når vi spør etterpå, har dere fått de her? Så svarer 80% ja. Og det er et super utgangspunkt for å gå fra 80 til 85 til 90 eller noe sånt. Alt det med samvalg, det er basert på Cochrane-analyser. 31 000 pasienter, de blir mer fornøyd, de gjennomfører behandlingen bedre, og de velger faktisk mindre invasiv behandling, dersom de får gode opplysninger om hva er sjansen for at dette skal gå sånn, og at det skal gå sånn. Så det er mange gode grunner til å gjøre det. I tillegg så har Hodd sagt i oppdragsdokumentet at samvalg og samvalgsverktøy skal benyttes der det er mulig. Det er beskjeden fra toppen. De har sildret gjennom systemet nå, og er kommet ned i UNN sin strategi, som sier at i 2025 så skal alle pasientene møte dette her. Og det er også kommet inn i dialogavtalen for 2022 og 2023, at det skal være på samvalg. Og så skal det også det at vi skal bruke kunnskapen fra UNN og putte den ut i hele regionen. Og det er det jeg skal fortelle litt om fagnettverkene som vi har bygd opp. All kunnskapen vår, vi gjør oss nesten overflødig, har vi digitalisert. Den ligger tilgjengelig på nett, og den ligger på åpent nett. Ikke på en intranett, den ligger ute. Der er definisjoner, kurs, informasjonsmateriell, hvordan du lager verktøy, hvordan du implementerer verktøy, og så videre. Og så har vi laget det vi kaller for samvalgstrappa, og den er tilgjengelig på nytt i nett, og der er laget et kurs for dem som alle som begynner. Altså, når pasienter går ut fra hvert hos doktoren, så går de ut og skal de betale, og så spør de i luka, hva var det doktoren sa for noe? Det vil si at alle trenger denne type kunnskap. Og så har vi laget et kurs som er litt mer sammensatt for dem som har pasientkontakt, og så har vi laget enda mer avansert for dem som har beslutningsmyndighet overfor pasientene. Og dette ligger på nett, og dette her på nivå 3, det laget vi opprinnelig for LIS-legene.
Det vi har gjort nu, det är att vi kör en av oss från samhällscentret är ute i kliniken och kör det kurset lomme doktor och sjukepleiere och diskuterar lomme den. Egentligen ett kämpartigt upplägg, men det ligger ute allt ligger klart. Så har vi fått Helse Nord till att ge oss samhällskoordinatorer på Finnmark sjukhuset, Nordland sjukhuset och Helgelands sjukhuset. Och den prövar vi på en måte att ta in under våres hatt, fordi de er ganske alene der ute. Og det regionale fagnettverket som vi har laget, da har vi givet dem en fast kontaktperson. Når de begynner, så får de en 3-dagers kurs inn hos oss. De får alle ressursene. Så får de delta. Vi har internundervisning 2-3 ganger i måneden. Det får de delta på. Og så får de delta på de ukentlige driftsmøtene våre. Og alt dette er gjort mulig for grunn av at vi har Teams. Altså det er kjempeenkelt å integrere dem inn i vårt daglige liv. Og så de nå har laget eget koordinatorforum på godt og ondt. Altså friendly criticizes. Hva får vi til, hva får vi ikke til, og hvordan gjør vi det på den måten? Ta dem med oss. Og så har vi fagnettverk for Værmannsen. Og det at vi har begynt å lage sånn alle denne onsdagsmøtet 3 ganger i året, hvor vi inviterer inn alle som har interesse, og så oppdager vi plutselig det at folk fra Midt-Norge vil være med oss, folk fra Helse Sør-Øst vil være med oss, og så har vi det sånn lunsjmøte. Ta med matbakken, spis og få kunnskapen overført. Og så skal vi i tillegg begynne med nettverksmøter, lunsj til lunsj, som skal gå på omgang. Alt skal ikke til Tromsø, det skal bare Tromsø skal være 1 av 4. Og så går det rundt, også for å bygge opp miljøet rundt dette her. Det første møtet skulle vi ha i Bodø nå i mai. Vi teller litt på knappene på grunn av at situasjonen er som den er i forhold til økonomi, i forhold til ressurser, i forhold til lange ventelister, og kanskje skal vi utsette det litt. Men den ideen der skal gjennomføres. Spin-off av dette det er det at Helse Møre og Romsdal har også ansatt en koordinator. Og vi inviterer den koordinatoren inn til oss, selvfølgelig. Ved hjelp av Teams, så koster det ikke oss en kalori å dele kunnskapen med dem. Helse Bergen har begynt å lage verktøy, og de bruker oss som konsulenter for å få bedre kvalitet. Og så har vi fått kontakt med Syd-Danmark, Region Syd-Danmark, som begynner å lage noe av det samme til oss. Og vi skal begynne å samarbeide med dem, og det ser jeg på som starten til å bygge opp et nordisk nettverk knyttet til kunnskapsdeling innenfor samvalg. Og så helt til slutt, det er så lett å glemme våre egne, men kursene legges ut på UNN sine sider, hvor man kan melde seg på. Men det som kanskje enda lurer, det er å sende en mail til samvalgsenteret.alfakrøll.unn.no, fordi at da har vi en lista hvor vi sender ut alt som vi gjør. Skal dere heller melde dere på? Slipp å følge med, men det kommer sånn automatisk, som Rema 1000 har tilbud i neste uke, og vi har tilbud annet hver uke også, får dere være med. Så det er sånn som vi driver å bygge opp et nettverk som stor interesse, det er enkelt å dele på kunnskapen, og som jeg sa først, vi deler på alt til alle. Det er ambisjonen. Takk. Tusen takk. Takk for det, og god morgen alle sammen, her og ute på alle stasjonene. Sammen med Stein så skal jeg da presentere Trygg akuttmedisin. Det har vi jo gjort noen ganger på onsdagsmøtet, men nå har vi kommet ordentlig langt. Og vi skal gi dere en oppdatering. Jeg skal egentlig fortelle 2 fortellinger. Den første fortellingen er om Trygg akuttmedisin. Den andre fortellingen er om hvordan vi kan bli bedre med behandlingen av kritiske, viktige pasientgrupper som har tiden som en helt avgjørende faktor. Trygg akuttmedisin startet altså med et innspill fra kommunehelsetjenesten i 2015. De klaget på hvordan UNN forholdt seg til primærhelsetjenesten, og de hadde som fellesnevner for klagen at det var sviktende samhandling og ikke felles situasjonsforståelse i mange av de tidskritiske situasjonene. I stortingsmeldingen om, eller NOU-en om akuttmedisin, så sier de veldig klart i 2015 at du kan ikke pøse på ressurser i en del av den akuttmedisinske kjeden hvis ikke alle leddene fungerer bra. Dette førte til at det som da het OSO, overordnet samarbeidsorgan, satte ned et klinisk samarbeidsutvalg 5, og det utvalget fikk i oppdrag å lage felles handlingsplaner
for en del viktige akuttmedisinske tilstander. Og det var i 2015. Hva er problemet? Ja, problemet er tiden. Denne tabellen skal jeg komme tilbake til. 12% er også andelen i vårt område som får trombolyse ved STEMI innen normert tid. Problemet er avstander og logistikken, og problemet er at de avanserte behandlingstilbudene er lokalisert i de store byene, langt fra der pasienten ofte bor. Og det gjelder spesielt hjerte-karsykdommer, altså slag, hjerteinfarkt, og det gjelder tidskritiske sepsispasienter. For alle disse tilstandene, og selvfølgelig hjertestans og traumer, så er tiden en kritisk faktor. Og denne landsdelen vår, den er svær, og folk bor og jobber og produserer merverdi og mat langs en lang og tøff kyst og et langt innland. Og uansett hvor du bor, så er tiden like mye en kritisk faktor hvis du får en blodpropp, en blødning eller en annen truende tidskritisk tilstand. Og sekundene og minuttene renner fryktelig fort, og det koster hjerne og hjertevev. Så for å si det med Rolf Jacobsen, som har sagt det er langt etter landet, det meste er nord. Jeg vil si det er langt etter landet, det meste er prehospitalt. Skal vi møte disse problemene, så må vi ha et sterkt fokus på de prehospitale systemene. Og som det stod på innledningssliden, it takes a system to save a life. Vi må altså ha et system for kontakten mellom publikum, befolkningen, tilgangen til helsevesenet gjennom nødnummer, en godt organisert prehospital tjeneste som jobber godt sammen med spesialisthelsetjenesten i hverdagens enkeltsituasjoner når det er, tiden er en kritisk faktor. Så målet med trygg akuttmedisin, det er altså tryggere akutt pasientbehandling, bedre måloppnåelse i forhold til tidsmålene og tryggere arbeidshverdag for de som er så tøffe at de går i vakt langs hele denne akuttmedisinske kjeden i Nord-Norge. It takes a system to save a life. Vi må altså ha samhandlende systemer som er omforente langs alle nivåene, både inne og ute. Vi må ha felles handlingsplaner. Vi må være enige om tidsmålene og kommunikasjonsplattformene. Og det andre elementet for å utvikle bedre kliniske resultater, det er å måle resultater for å se at vi blir bedre. Så det vi har gjort er at vi i løpet av 5 år har utviklet 3 handlingsplaner, en kommunikasjonsplattform og laget en felles plattform for hvordan vi kan snakke sammen i tidskritiske situasjoner, der vi bruker det som altså er hovedverktøyet prehospitalt, nemlig Nødnett helseradioen. Paradoxet er jo at vi har alle lært oss å gjenopplive og telle til 30 og telle til 2, og alle kan overlevelseskjeden ved hjertestans. Problemet er jo at det er den minste gruppen av tidskritiske hjertekarsituasjoner. Det utgjør bare 15% i Helse Nord på årsbasis, mens 85% er hjerteinfarkt og hjerneslag. Like tidskritisk, og kanskje også større overlevelsespotensiale. Så 19 fagfolk har da jobbet sammen i 5 år faktisk, for å få fram disse 3 felles handlingsplanene. Hvorfor tok det 5 år? Ja, fordi folk har lite tid, og det skal være faglig konsensus. Og det er ikke så lett å samle så mange folk som vi har vært. Vi har altså vært 19 stykker fra det prehospitale og det hospitalet, fra alle UNN-sykehusene og fra mange av kommunene. Og denne store gruppen fagfolk har gjort en kjempejobb med å utvikle de 3 handlingsplanene. Så nå har vi det. Nå har vi 3 nye. Nå har vi ikke bare hjertestans. Nå har vi en algoritme for akutte brystsmerter. Vi har 1 for hjerneslag, og vi har 1 for sepsis. Og som dere ser, så ligner de til forveksling på hjerte-lunge-redningsplakatene for voksne og barn og helsepersonell. Og det er fordi vi har fått et godt samarbeid med Lærdal, så vi har fått en god grafisk løsning, og de er enkle å følge. Så hva mer inneholder trygg akuttmedisin enn disse 3 handlingsplanene? Jo, det inneholder altså 3 omforente handlingsplaner. De er godt forankret både i UNN-ledelsen, i fagdirektørmøtet, det regionale fagdirektørmøtet, i Helse Nord-ledelsen og i helsefellesskapet. Så de er skikkelig grundig bearbeidet og vedtatt. Så har vi laget 3 sjekklister, og sjekklistene er i lommeformat, små, hendige, som gjør at vi ikke glemmer ting når tiden er en kritisk faktor. Og så inneholder det en plattform, en struktur for hvordan vi skal snakke sammen når vi har en tidskritisk pasient. De som er ute hos pasienten og de som er inne på sykehuset og går i vaktlinjene.
Og så inneholder det en opplæringsplan. Så dette er på mange måter et gryteferdig opplæringsprosjekt. Vi har et godt kurshefte. Vi har en veiledning for de casene vi bruker. Et slagtilfelle, et hjerteinfarkttilfelle og et sepsistilfelle. Og vi har sjekklistene. Så dette har vi da brukt til å skolere opp en haug med folk. Og disse kursene er interaktive. De er basert på teamtrening rundt kasuistikker. Og her ser dere bilder fra forskjellige kurs, hvor det da er lokalt helsepersonell som går gjennom i løpet av en dag disse tre handlingsplanene og får øvd grundig på det. Det skal være trygt, det skal være målrettet mot tverrfaglige team. Vi skal jobbe i rett tempo i teamene, og vi skal få til å spare tid for pasienter med akutt sepsis, hjerneslag og hjerteinfarkt. Og det gjelder altså bare pasienter som er triasjert i hastegrad akutt etter norsk indeks. Så nå har vi rullet dette ut i Troms og Ofoten. Hvordan har det blitt tatt imot av fagpersonellet? Ja, det har blitt tatt godt imot. Vi har hatt mange kurs. Vi har hatt 21 dagskurs på 7 forskjellige lokale steder. Det er et pedagogisk poeng at vi har reist ut. De skulle slippe å komme til oss. Og vi har da på en måte bodd i lokalsamfunnet mens vi har trent folk opp i dette. Og så har vi hatt 12 kurs på sykehusene i bruk av nødnett helse. Vi som jobber prehospitalt er vant til det og kan det. Det er ikke våre kolleger inne på sykehuset. Så det har vært en relativt omfattende 2 års utrulling. Her ser dere alle stedene vi har vært. Og vi er i denne sammenheng en sentral kurskomité med Kjell Nysveen, erfaren kommunelege. Og så er det han Stein fra samhandlingsavdelingen, som også er intensivsykepleier. Han Kjetil Reitsen, som er sykepleier og ambulansefagarbeider, og jeg selv. Så vi har dratt rundt med dette loppesirkuset vårt. Og vi har da hatt nærmere 500 stykker på kurs. Her ser dere fordelingen av faggruppene. Det er altså ca. en tredjedel legevaktsykepleiere, så er det en stor gruppe ambulansepersonell, og så er det en bra gruppe legevaktsleger og kommuneleger. Ikke fullt så mange leger på sykehuset. De er ikke alltid så lett å få tak i, for de har dårlig tid. Men vi håper at vi skal få flere med derfra. Og kursene er som sagt fokusert på samtrening, med fasilitatorer som følger teamet hele dagen. Og vi har sett og vi får evaluert at fellesplan og bruk av sjekklister, det sparer livsviktig pasienttid. Trening trygger teamene, og trening reduserer stresset på fagpersonellet som skal ta ansvar for disse pasientene i rock og fokk og is ute i den mørke natta langt fra sykehuset. Og etter kurset så får de med seg kursmateriell hjem. Her har dere et bilde fra akuttrommet på legevakta i Bardu, der de nå ikke bare har de 2 hjertestansplakatene, men også de 3 plakatene for slag, sepsis og brystsmerter. Og her borte ved akuttsengen så henger jammen med sjekklistene også. Og det er fordi de lokale entreprenørene, sykepleiere og leger i kommunene har tatt dette meget godt imot, og er begeistret for at de endelig får flere faste planer for hvordan de skal håndtere tidskritiske akuttsituasjoner. Så de lokale entreprenørene er kjempeviktige for den videre utviklingen. Vi har undervist LIS-legene, og det var ganske morsomt her på siste kurs vi hadde for de som skulle i turnus. Det var en som het Henrik som fortalte om en situasjon, en akuttsituasjon. Han mistet helt munn og mel, og som han sa, jeg hadde asystole i hodet. Og han ble så glad for disse handlingsplanene og de 3 sjekklistene, at han i begeistringen utbrøt at nå gledet han seg til å gå på vakt. Og det er klart at dette er en helt menneskelig reaksjon. Her er det skumle ting, og har vi en sjekkliste, så blir vi like trygge som alle flymaskiner og alle helikopterer som tar av i Norge og lander i Norge. Der leser man sjekkliste i cockpit før take-off og før landing, for ikke å glemme de viktige tingene. Hvordan har deltakerne respondert? Ja, vi har altså kjørt en questback, ganske omfattende questback, på alle deltakerne på slutten av kursdagen. Jeg rekker ikke å gå gjennom alle resultatene, men vi har fått 410 svar. Og så har vi sagt at hvis de skårer, altså 0 er helt uenig, og 10 er helt enig, dette er en likhetsskala, og hvis de ligger mellom 8 og 10, så er vi fornøyd. Og dere ser på alle de positivt rettete spørsmålene, så ligger vi mellom 8 og 10 i scoring, og på de snudde spørsmålene så ligger vi på motsatt side. Så de mener at dette er viktig og nytt prosjekt. Det kan gi bedre samhandling, det kan gi bedre kvalitet på pasientarbeid i alle ledd, det kommer til å spare liv, det gjør arbeidshverdagen tryggere og mer forutsigbar, det er en etterlengta forbedring,
Det er klart og tydelig, og det kan helt fint tilpasses det vi ellers driver med. Altså en overveldende positiv mottagelse. Og så den andre fortellingen. Er vi gode nok på å behandle pasienter med ST-elevasjons myokardinfarkt i nord? Altså de akutte, farlige hjerteinfarktene. Her er fra et av de mange viktige kvalitetsregisterne vi har i Norge, og som SKDE styrer. Dette er hjerteinfarktregistret. Dette er en oversiktsplakat, og der sier de altså at 93% av de ca. 11 000 infarktene de får det prehospitalt i Norge. Ca. 27% er STEMI-infarkt av de 11 000, og ca. Hver femte pasient får hjertesvikt fordi de mister så mye hjertemuskel, fordi de får blodstrømmen satt på så sent at de får et infarkt som fører til hjertesvikt. Og hvis vi ser på dataene fra 2020-rapporten til nasjonalt hjerteinfarktregister, så ser dere to kolonner her. Kolonnen til høyre er de nasjonale måltallene, og kolonnen til venstre er Helse Nord sine tall. Og hvis vi ser på reperfusjonsbehandling innen anbefalt tid ved STEMI, så ser dere at målet er at over 85% av pasientene skal få reperfusjonsbehandling innen anbefalt tid. Der er vi på 63% nasjonalt, 34% i Helse Nord, ikke så aller verst. Hvis vi ser på trombolyse innen anbefalt tid, hvor målet er over 80%, så ser vi at i Helse Nord-området så er det bare 17% av pasientene som får trombolysen sin innen 20 minutter fra første medisinske kontakt. Og det er det første helsepersonellet som kan ta 12 avledninger EKG. Og der er måltallet 20 minutter. For registret så bruker de 30 minutter, et litt eldre mål, men det oppdaterte målet er 20 minutter. Hvis vi ser på UNN-pasientene med STEMI, så er det bare 12% som får blodproppoppløsning innen anbefalt tid. Det er et elendig resultat. Hvis vi ser på Nordlandssykehuset, så er det ikke stort bedre der. Der er det 13%. Så det er altså bare 1 av 10 som får behandlingen innen den tiden som skal gjøre det mulig å berge hjertet fra å gå i svikt, eller pasienten fra å dø. POT, prehospital trombolyse ved STEMI-infarktet, begynte egentlig i 1990, og det begynte med to figurer som skapte uro her på UNN. Den ene var fra den nye læreboka til American Heart, og den viste hvor fort det går fra du får en tett koronararterie og til hjertemuskelveggen, her venstre ventrikkelsvegg, går i iskemi og etter hvert skades og etter hvert blir svart og er nekrotisert. Og da ser dere at i løpet av 2 timer så er halvparten av veggtykkelsen nekrotisert. Den andre figuren var oppsummerte data fra en rekke randomiserte studier i Europa med over 50 000 pasienter, som viste hvor fort effekten av trombolyse fortar seg i løpet av de første 2 timene. Dette var jo før PCI hadde blitt ordentlig utbedret, og de konkluderer med at effekten av fibrinolyse er veldig mye bedre hvis det gis innen 2 timer etter blodproppen har satt seg fast. Så du har et tidsvindu på maks 2 timer, og med de avstandene vi har i Nord-Norge så sier det seg selv at vi måtte gjøre noe. 2 timer er kort tid, og det er pasientforsinkelse før vi får behandlingen. Så geografien vår tilsa at vi måtte gjøre noe med dette, altså få trombolysen ut lokalt. Og hva var vel mer naturlig enn at det første stedet i Norge hvor man ga trombolyse til hjerteinfarktpasienter, det var Nordkapp kommune. Det var Nordkapp kommune, og de publiserte sine resultater. Det var ikke så mange pasienter. Det var 9 stykker i perioden 94-98 som fikk trombolyse med streptokinase i Nordkapp kommune. Men det måtte være leger. Vi leste jo også dette, og vi bestemte oss da i 99 for å desentralisere hele trombolysetilbudet ut til kommunene. Til da var det en forutsetning at det var en lege på legevakta, i luftambulansen eller på sykehus som ga trombolysen. Vi sa det er ikke nødvendig. Vi kan lære på ambulansepersonell, legevaktsykepleiere, i tillegg til kommunelegene. Og så gjorde vi det. Prosjektet Blik Jumbo Bruk Plumbo startet vi i 1999. Det gikk veldig bra. Harald Wang satt og noterte absolutt alle pasientene som fikk trombolyse. Jan Mansverk fulgte med. Og vi fikk noen gode, knakende gode pasienthistorier. Og vi gikk da i kjent stil i media og propaganderte dette her. Og denne historien her, på første siden av Nordlys, med Kjell Nysveen, som altså fortsatt er med oss,
med Nils Evald som satt hjemme ved kjøkkenbordet I Segelvik, veiløs bygd ytterst I Kvenangen. Brystsmerter, de rykket ut med doktorbåten, som de fortsatt hadde da. Lege og ambulanse, de la på pads, tok 12 avledningssjekk og G. Hadde ikke noe ST-elevasjon. På vei ut av huset så får han hjertestans, han blir defibrillert, de tar nytt EKG. Han har STEMI, og de gir ham trombolyse. Han får da altså både morfin, oksygen, ASA og nitro. Han får pads, han blir defibrillert umiddelbart når han får stans. Han får trombolyse der hjemme I Segelvik. Doktorbåten kjører han til Skjervøy, der kommer vi med helikopter og henter han. Han flys til Tromsø for en fasilitert PCI, og han lever I hvert fall 12 år etter I god stand uten hjertesvikt. Altså nettopp det vi ville få til. Da sa Helse Nord, kan vi få det I hele Nord-Norge? Og vi sa, det kan vi godt. Og så fikk vi en god pakke, og så kjøpte vi da en ny multimonitor og AED, som heter Sol, som står her. Og så kjørte vi egentlig det samme som vi har gjort nå, desentraliserte kurs, tverrfaglig. Her det en legevaktsykepleier, en kommunelege og en ambulansearbeider, PK, som da lærer seg det nye utstyret og lærer seg trombolyse. Her på Finnsnes, her I Nordreisa, og her ser dere Kjetil som sitter her fortsatt, underviser lokale leger og sykepleiere I bruk av både multimonitor, 12 avledning EKG og hvordan man gir trombolyse. Så laget vi et felles registreringsskjema, som vi fortsatt bruker, og forutsetningen for at dette ble vellykket, det var altså felles kunnskapsgrunnlag, at vi hadde felles tidsmål, at vi hadde utstyr og protokoll som var standardisert, vi hadde et system for teamtrening, og vi hadde felles dokumentasjon, vi gjorde følgeforskning, og vi justerte underveis. Altså, dette var et system. Hva førte det til? Jo, her en vintage slide fra Jan Mansverk sitt innlegg på onsdagsmøte I 2011, altså for 12 år siden, hvor han oppsummerer de første pasientene, 299 pasienter, og da ser vi at det gikk fra EKG ble tatt, og til de fikk trombolyse prehospitalt gikk det 36 minutter. Det omtrent det samme som de gjør nå. Disse resultatene ble oppsummert I en artikkel som veldig viktig, og som da oppsummerer de første 10 årene med prehospital trombolyse. Det altså 385 STEMI-pasienter som I vårt område fikk trombolyse, og tiden som ble spart fra brystsmerter til reperfusjon, fordi vi hadde flyttet trombolysen ut, det var altså over 2 timer. 131 minutter. Dødeligheten ble redusert med 50%, og hjertesvikten redusert med 64%. Vi sparte tonnevis med myokard. Veldig mye færre pasienter fikk hjertesvikt. 13 fikk stans. Alle de 13 kom med bærende sirkulasjon til sykehuset. Altså et veldig, veldig overbevisende resultat om gevinsten av å bruke en farmakoinvasiv metode I et område som vårt, I et system som vi hadde laget. Jan Mansverk kunne også vise at andelen STEMI-pasienter som fikk trombolyse innen 2 timer fra symptomstart gikk opp fra 20% til nesten det dobbelte 40% I løpet av 10-årsperioden. Systolisk hjertesvikt ble altså redusert med 50%. Risikoen for død innen 1 år etter infarktet det økte med 14% som for hver halvtime som gikk før pasienten fikk trombolyse. For hver halvtime. Altså 1 times forsinkelse, 28% større dødelighet. Og forsinkelse ga økende hjertesvikt, og økende hjertesvikt ga en trinnvis økt 1 års dødelighet. Så tiden en overlevelsesfaktor for disse pasientene. Og da avslutningsvis spørsmålet om dagens pasienter I nord reperfunderes I tide. Og her ser vi igjen fra hjerteinfarktregisteret at Helse Nord ligger absolutt dårligst an. Dette andelen pasienter under 85 år I 2020, med STEMI som fikk trombolyse innen anbefalt tid, som jeg sa, 17% I Helse Nord. Dette den gule streken god måloppnåelse, og grønn meget god, det det nasjonale målet. Vi ser at alle helseforetakene ligger dårlig an, men vi ligger dårligst an, og vi har lengst avstander. Så hvis det var sånn at bare 17% fikk trombolyse, da fikk kanskje veldig mange PCI innen normert tid. Nei, dessverre så gjør vi heller ikke det. Dette pasienter under 85 år med STEMI som får enten PCI eller trombolyse innen normert tid, og det bare 1 av 3. Altså, trombolyse innen 30 minutter eller PCI innen 2 timer. Kun 1 av 3. Så det var ikke sånn
at dette ble en forflytning fra at vi bruker tid på å gi dem trombolyse preospitalt, fordi vi rekker PCI, tvert imot. Vi har gått fra en mye mer offensiv farmakoinvasiv behandling til at vi nå har mistet tempo på begge behandlingsformene, både trombolyse og PCI. Og tiden som går i nord fra pasienten har den første medisinske kontakten til de får trombolyse, den altså bortimot en time, og det normerte internasjonalt nå, og som står i våre nye retningslinjer, det 20 minutter. Så det går altså 3 ganger så lang tid som det burde ha gått. Christian Bartnes har gjort sammen med medarbeiderne en veldig viktig studie nå. De har fulgt cirka et halvt års tid, alle STEMI-pasientene, fra 1. november 2020 til april 2021. Og det 146 STEMI-pasienter i hele Helse Nord. Og konklusjonen at for få pasienter får trombolyse, og de får det for sent. En av 3 pasienter i dette materialet fikk prehospital trombolyse. De aller fleste fikk enten trombolyse eller invasiv behandling på sykehus. 12 avledninger CKG, som skal tas innen 10 minutter for diagnostikk, det ble bare gjort innen tidsfristen hos halvparten, under halvparten. Og kanskje mest bekymringsfullt, hos de som fikk trombolyse, altså de 48 pasientene her, så var det bare 4,2% som fikk trombolysen innen 20 minutter etter første medisinske kontakt, som det internasjonale guidelines. Så, mine venner, vi har altså gått fra en 17% innen 30 minutter i hjertestandsregistret til 4,2% innen 20 minutter i tidestudien. Vi for dårlige. Vi stjeler tid, vi stjeler myokard og sannsynligvis både liv og helse. Så avslutningsvis, får STEMI-pasienten i nord for dårlig akuttbehandling? Svaret ja. Kan vi bli bedre? Svaret ja. Og i den siste stortingsmeldingen, helse- og sykehusmeldingen, så sier jo eier, ministeren, at god pasientløp oppstår ikke av seg selv. De må bygge på metodikk som tuftet på forskning, kunnskapsbasert praksis og erfaringsutveksling. Og det midt i blinken, det som Trygg akuttmedisin tilbyr. Så målet nå, det at vi vil gå fra å være dårligst i landet på korrekt behandling av STEMI til å bli best i landet. I løpet av 2 år skal vi prøve å få til det, verktøyet. Å rulle ut Trygg akuttmedisin i alle helseforetakene. Det har direktøren i Helse Nord bestemt. Og det står nå i oppdragsdokumentet for 2022 at det skal være Trygg akuttmedisin skal rulles ut i alle 4 helseforetak og i alle kommunehelsetjenester. Det vi i gang med å lage et prosjekt på. Og metoden vi skal bruke det vi har gjort i Troms og Ofoten, nemlig teamtrening på tvers av nivåene, resultatmåling og faglig inspirasjon. Og styrket samhandling slik at vi kan nå de riktige målene. Takk.